Hei sammen alle sammen, hjertelig velkommen til en helt ny episode med Rags to Riches! I dag så tenker jeg at det blir nok litt avlinger som jeg kan få lov til å ta. Og det betyr jo at jeg får penger inn, så kanskje i dag så får vi da begynt å gjøre om litt grann inne her. Det gleder jeg meg veldig til. Hvorfor lot jeg henne gå på do der? Det er jeg litt usikker på. Jeg skulle egentlig få henne til å gå i dusjen, som hun for så vidt egentlig sto, når jeg tenkte meg om. Så jeg er ikke helt sikker på hva jeg egentlig tenkte der. Hun har lyst til å gå ut til byen, og hun vil kjøpe noe som koster 100 millioner. Jeg kan gjøre noe med en av de, og den andre gidder jeg, for å være ærlig, ikke å gjøre noe med. Så, ja. Da tenker jeg egentlig i dag. Så jeg gjør det nå, ja. Sånn at vi slipper å tenke litt mer på det. Sånn, og så går vi inn i endre sinnskaperen. Nå er det på tide å skaffe Tove noen nye klær. Det er vel 3 episoder der jeg snakket om det nå, og jeg klarer å glemme det hver eneste gang. Og jeg skjønner ikke hvordan det er mulig. Sånn, jeg tenker nå at Tove skal få lov til å få seg litt finere klær. Altså hun skal på en måte, hun kan egentlig bli litt mer sånn rocka. Det er sikkert på grunn av at jeg er litt sånn små rocka i dag, at det er derfor jeg tenker det. Har jeg noe sånn stilgreier der? Rocka! Den er jo egentlig kul, men den... Jeg synes den her passer så lite til... Jeg har ikke funnet en eneste sim der den har egentlig passet enda. Så... Ja. Jeg tenker kanskje vi kan ta den der, ja. Nei. Den var kjedelig. Er det noe her da? På stil der? Den kanskje? Den var egentlig kul. Skal se hva som er under bukser her. Nei, du vet hva, jeg tror kanskje vi går heller på hipster-stil, da. Jeg synes den buksa der er egentlig kjempekul. Oi, nei. Den kan vi ikke ha. Går vi på topper, og så skifter vi ut rocka med stil hipster. Kanskje vi skal ta den der. Åh, den var egentlig sykt kul bak. Den tror jeg vi tar. Og så kan vi ta oss og bytte sko. Sånn. Jeg tror ikke at jeg hadde noe sånn spesielt på de andre, men det finner jeg ut veldig fort. Så, ja. Det jeg tenker at jeg skal gjøre først og fremst her, det er å få seg en liten trapp her. Fordi den ene trappa, den er egentlig veldig billig. Den her. Det er bare 10 kroner per steg. Så det koster 20 millioner, så det tar jeg meg råd til. Vi har tjent inn halvparten her nå, så ja. Der, da tar vi og går ut og selger i hagen, fordi det trengs her nå, ser jeg. Og så må vi ta og utvikle det litt. Da ser jeg faktisk at det er på tide å høste alt, så det kanskje vi kan gjøre med en gang. Kan du slutte med det der? Det er helt obsesst. Det er tredje gangen jeg ber. Fjerde. Femte. Sjette. Der ja, alle gode ting er 6. I hvert fall det følger Sims.
Sånn, da vet du, da begynner vi her. Mens hun gjør det her, jeg må passe på at hun ikke tar de her, for det kommer hun garantert til å prøve å gjøre. Er de her klare? De ser ikke helt hull ut, altså. Høsten. Hvor mange dragefrukt har vi her nå, egentlig? Jeg tror kanskje at jeg skal prøve å få jobba meg bortover her. 1, 2 og 3. Fordi da kan vi liksom ha 30 stykker. Det er kanskje litt mye, da. Nei, vi gjør det sånn. Sånn. Det er i hvert fall litt penger inn her. Kan du gå og høste? Altså, så de der, var det jeg mente. Det er så sykt mye som skal gjøres nå i noen hagen min. Det er så kjedelig å sitte og se på. Så har jeg på full speed, men det funker ikke av en eller annen grunn. Så det her går ikke akkurat så veldig fort. Og det er så skikkelig kjedelig å se på det her. Jeg skal være så glad at jeg klipper vekk de her størstligste scenene. Da blir det liksom, det er ingenting som skjer her. Men nå begynner det å se ganske greit ut da, på de her. Kanskje vi kan få en litt mer på dem. Det er det som er litt ulempen med den Rags & Witches utfordringen som jeg har, fordi du har jo veldig mange forskjellige typer. Altså du har jo for eksempel noen der hvor du, altså du kan tjene penger på absolutt alt. Og det som er ulempen med den er at jeg gjør den så innmari fort. Jeg kan sitte en kveld og få gjort ferdig den. Så derfor så tenkte jeg da at jeg skulle prøve å utfordre meg selv ved først og fremst å ha facecam. Men det begynner egentlig å bli mye bedre for meg nå. Det begynner å bli mer naturlig og alt det her. Og videre så er det litt funksjonshemming å kun ha én inntektskilde ved bruk av hagen. Så det gjør jo at det går litt saktere, men det er litt mer utfordrende, synes jeg. Så ja, det begynner å bli litt behov på Tove her nå, så det tar jo 100 år å få gjort det her, så jeg tror kanskje snart at vi er nødt til å bare gi oss med det her. Og få gått inn sånn at hun får spist og alt sånt der, altså må ga ut seg uansett, så da er det greit. Klokka er jo allerede 1:30 på natta også, så... Men jeg har som mål i dag at vi skal få høstdagen litt, det har jeg allerede gjort. Og få utviklet det her, og få vannet og luka alt sammen. Så det er målet for dagens episode. Jeg har fått litt tips om å bytte ut kjøleskapet mitt med en sånn kjølebag, og det har jeg faktisk sett litt på. Det som er greia er at kjølebaggen koster mer enn kjøleskapet, så derfor så vil jeg da fortsette å ha det her dårlige kjøleskapet. Og forhåpentligvis da, så ryker den fort, og da må jeg reparere, og det betyr jo penger fra søppelbøtta. Så jeg vet at jeg egentlig er litt utenfor å bruke den søppelbøtta der, men det er litt tøying av regler, så ja. Altså, jeg tror at hvis jeg kun skulle hatt hagen som inntektskilde, så hadde jeg holdt på med det her i 100 år, og da tror jeg at jeg har mistet interessen deres. Så det er egentlig greit å da prøve å gjøre litt flere ting. Paolo Rocca lurer på om jeg har lyst til å komme bort til annen tur. Det har jeg faktisk ikke lyst til å gjøre. Selv om på en måte så har jeg litt lyst til å gjøre det for å bare se hvor Paolo bor. Men sannsynlig så bor han jo i Lindenburg, i den der gamle... Er det en gammel fabrikk, kanskje? For det er jo der de der gutta bor. Så
Så ja, skal vi se her nå, det noe som trengs å utvikles? Den. Det må på do. Jeg tror egentlig at hagen min begynner å bli alt for stor nå. Så det nok mulig at jeg må kutte ned litt grann her. Kanskje bare skal fokusere på det her nå. Fordi, altså, på en måte, altså, 30 bortover der, det egentlig litt for mye. Jeg litt usikker på hvordan jeg skal gjøre det her, skal jeg være ærlig. Fordi jeg så redd for å ta meg ut, og så får jeg ikke inn noen penger. Men det jeg kunne gjort, da, jo å ha 6 i bredden av hver. Da vi da på, skal vi se, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da har det vært så lange. Det egentlig ganske grei lengde det jo da. Så har vi da 3 rekker da, da blir det 18 tykker. Da jo nesten halvparten, men ja, jeg får tenke litt på det, og så se hvordan jeg gjorde det der. Ja, der var det jo selvfølgelig. Det jeg vurderer litt grann å gjøre her, å bare investere i en gartner, fordi det her alt for mye for meg å gjøre. Altså, det jeg må gjøre jo å få ned hagen min, fordi den alt for stor. Altså, hun klarer ikke å komme seg gjennom. Så ja, vet du, jeg gjør det nå. Nå forsvinner mye her nå. Jeg tror kanskje at det lønner seg da å høste inn det her, og så fjerne det etterpå, fordi jeg tror jeg får mer penger av det. Og da tror jeg egentlig at jeg bare kommer til å ta med det her samtidig, og så tar jeg selv det, og så tar vi et puster opp først i rom. Ellers så blir denne episoden her så innmari lik mange av de andre. Og det veldig kjedelig. Det ikke noe fart i det da. Og det som kommer til å skje også da jo, altså hvis gameplayen blir kjedelig, altså da episodene da, så begynner jeg å kjede meg. Og det jo det som skjedde med Grelda-serien, at dere merker det så veldig godt når jeg gjør det. Så ja. Tror jeg kanskje at jeg gikk ut litt for tidlig der. Vi har vært 10 stykker hver bare. Så det ikke sånn fantastisk mye. Sånn. Jeg tror at jeg må nesten få inn mer sånne druer her. Det har jeg ikke så mye av. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 og 9. Da har vi da 10 stykker der, og jeg tenker da at jeg skal ha 3 rekker av hver. Og så da 8. Stikker da. Ja, da bare tar jeg de her nå. Har vi faktisk et hus som har vært det 50 000 millioner? Så det bra. Oi! 8039 millioner for dragebrukene. Shit, it's getting real, folkens! Ja, hun nødt til å gå og dusje nå. Jeg tenkte jeg bare skulle prøve å få tatt inn de her, sånn at de da sådd. Altså, jeg gjør det før jeg begynner å bygge det igjen i rommet, fordi det greit å bare ha gjort det ferdig. Så det jeg kanskje tenker at jeg begynner med kanskje vi da skal begynne med soverommet her. Og så jobber vi oss den veien.
Der må gå og spise, fordi hun er sulten også. Og så kan du da etterpå, så synes jeg at du kan gå og så de her. Sånn, da er vi klare. Faktisk råd til å begynne på et nytt rom også. Så kanskje vi da skal ta gangen eller et eller annet sånt nå. Eventuelt at vi begynner litt på badet, for det kan jo funke også. Det ikke noe sånn mega mye penger igjen, men det jo bedre enn ingenting. Det er ikke så særlig mye mer råd til ting her nå, men da, vi kom egentlig veldig langt, altså jeg kunne ha skiftet senga, og da heller ha hatt, fått gjort ferdig badet, men jeg tenker at det her er egentlig, jeg er veldig fornøyd med så langt vi kom i dag. Så vet du hva, da tror jeg kanskje at jeg takker for meg nå, og så ses vi igjen i morgen, da blir det 30 episoders jubileum med Grelle og familien hennes. Og jeg så spent, og det håper jeg at dere også. Så da håper jeg at dere har en fin dag videre, og så ses vi igjen da. Ha det bra!